Ja, hei sånn. Jeg heter Tor Erik Pettersen. Jeg er snekker. 47 år. Er på jakt etter en ny dame. Vise fram. For da forstår kanskje jentene liksom hva jeg litt ute etter da. Her har jeg da solariumet mitt da. Jeg kan... Hvis det er en jente som kommer, så kan hun få lov å legge seg ned her og bli like brun som meg. Her har vi liksom arbeidsbenken, da. Og så har jeg treningsapparater, da. Og jobber noe jævlig, da. Og så er det... Her holder jeg på. 30, 20, 30... Ja, kanskje 50, da. Her kan jeg sitte, vet du. Og her fjernkontroll. Hør her. Nei, jeg mangler bare frøken her nå, vet du, så er det jo... Tenk hvor bra! Alt dette er bygd selv, da. Det må være litt handyman, vet du. Og her har jeg bygd en svær dusj, da. Og så har jeg montert, som du ser her, to som jeg kaller for straffehåndtak, da. Og da står det støtt som faen. Og det... Det er en jævla fordel. Så den dusjen her kan man ha mye moro i. Hvis det er noen som vil synes at dette er interessant, og vil ta litt kontakt med meg, og synes at jeg er interessant, eller om du skal ha gjort noe snekkerarbeid eller noe sånt, så er det bare kontakt til meg da på Thor med hammeren 69hotmail.com. Der er jeg tilgjengelig hele tiden. Så det er bare å ta kontakt, alle sammen. Jeg er klar når som helst. For det meste. Helsen! Gutten i røyken.